masse folk der, det masse folk som kommer til venstre, sier jeg. Da kommer det fra begge sider. Ja, faen. Vi trenger mer stillinger der borte. Han er ute. Pang. Ja, det er bra sånn der, ja. Bare tyser fingrene av meg når jeg sitter stille.
sivil eller norsk. Jeg skal drepe meg i ryggen da. Nei! Nei! Jeg nerfa! Snøkambo! Nerfa han vil snøkambo! Å, medlaget!